Grunnleggende renhold. Vår grundig grunnleggende rengjøring dekker støvsugging, støv, tørking og grundig rengjøring av alle overflater. Vi hjelper deg å holde rent, gjerne hver uke, så du slipper å tenke på vasking. Inngår alltid på kjøkken, bad, stue, soverom og gang. Altså, la oss friske opp teppene dine med grundig tepperens som fjerner flekker, lukt og etterlater dem som nye. Altså, vi fikser rensa sofa, madrasser, tepper, klær og mer. Gild Eiendom Service AS har erfaring innen profesjonell rengjøringstjenester. Vår ekspertise og dedikasjon sikrer at dine renholdsbehov blir møtt til perfeksjon hver gang. Kontakt oss for en skreddersydd løsning nå. Våre telefonnummer er 413-44-379 eller sender e-post via våre hjemmeside www.jes-as.no.